Jeg heter Anette, og jul har alltid vært en vanskelig tid for meg i alle år. Jeg har aldri gledet meg over jula. Jeg har måttet late som for andre som har gledet seg kjempemye over julaften og julen generelt. For jeg visste at det alltid kom til å være alkohol som gjorde meg nervøs og redd. Det skapte et ubehag. En form for angst. Det er en jul som jeg husker spesielt godt. Og det var julen i 2016, hvor jeg måtte ringe til politiet for min egen sikkerhet og for min søskens sikkerhet. For det var slåsskamp hjemme. Og det var veldig utrygt. Jeg var redd, min søsken var redd. Og visste ikke helt hva vi skulle gjøre. Broren min kom og sa at mamma og stefaren min slåss. Og det første som møter oss er da en flaske med julebrus som vi ungene skulle ha, som fløy over kjøkkenet og inn i veggen. Jeg måtte ringe politiet for å få hjelp. For å kunne sikre at jeg og min søsken skulle ha det bra ut den kvelden. Men jeg endte opp med å få lagt mine søsken rett i senga. Før politiet kom, og de skulle dobbeltsjekke at ungene hadde sovnet. Men jeg følte et skikkelig skyld og en skam over å måtte ringe politiet på julaften. Og jeg gikk veldig mye runde med meg selv på om jeg skulle eller ikke skulle gjøre det, men jeg er veldig glad for at jeg gjorde det den dag i dag. De følelsene jeg satt med den dagen, det var nervøsitet over hva som kom til å skje i løpet av dagen og kvelden. Det var den usikre følelsen over hvordan jeg og min søsken kom til å ha det. Om vi kom til å klare oss gjennom gaveåpning og alt sånt uten skulle være store problemer. Jeg var litt redd for å være alene. Jeg har en sønn i dag, og jeg er veldig oppmerksom på juletider. Jeg prøver å gjøre hele adventstida og jula fint for han, sånn at han skal få hele den opplevelsen gjennom hele desember. Og vi prøver å ha minst mulig alkohol inne i hus, for at min sønn og andre barn som er til stede skal føle at de blir satt først, og at de kan ha noe å glede seg over. At de kan glede seg over at foreldrene, eller at jeg, er til stede. Når jeg ikke hadde det selv, så er det jo veldig viktig for meg å kunne viderebringe en god julaften til ham.